tusen takk for det. Det jo en interessant titel, fortsatt norsk landbruk. Og for de som har følt den landbrukspolitiske debatten det siste året, så med all den skremselspropagandaen som har vært, så jo det nesten litt rart at det fremdeles finnes et norsk landbruk. Men det landbruket som denne regjeringen overtok, var ikke preget av optimisme. De fleste piler, de peker faktisk nedover. Så hva resultatet så langt? Å se bak oss et jordbruksoppgjør, der oss gjennomførte tidenes forenklinger, 26 av de 29 forslag til forenklinger som denne regjeringen la på bordet, de ble vedtatt i Stortinget. Det som den røde, eller kanskje noen vil si den blå tråden for den politikken som vi fører på landbruksområdet, det at bonden skal bestemme mer, og staten skal bestemme mindre. Vi har fått tall som viser at første halvår 2014, altså godt inn i det første året der etter vi overtok, så brukte Innovasjon Norge 20% mer av investeringsmidlene til landbruksformål enn de gjorde i 2013. Og så sier vi jo at hvis det skulle være sånn at folk redd for fremtiden, at ikke de tror på fremtiden, at de mener at det norsk landbruk er nedleggingstrua, så tviler jeg på at norske bønder vil investere mange million kroner i en ny driftsbygning. Og så sier Bondelaget at ja, men de driver med langsiktig planlegging, og det betyr at dette er planlagt lenge, og de gjennomfører endringene til tross for at de ikke tror på fremtiden. Sånn reagerer man ikke. Altså, hvis dere sitter med hustegningene klar, og skal til å stikke spaden i jorda, og så blir dere kjent med at det er mulig at vi kommer til å miste jobben i løpet av noen måneder, ja, så går dere neppe i gang med de husplanene. Da legger dere det på is. Og det samme tror jeg at norske bønder ville gjort hvis de ikke hadde tro på fremtiden. Alle melkekvoter ble revet bort i fjor. Det jo et kjøp-salgssystem av melkekvoter. Det vil si at hvis en bonde legger ned driften, så kan han enten selge det da til noen andre, eller så kan han leie ut dine kvoter. Tidligere så det var noen fylke der ikke alltid blitt solgt. I fjor gikk rubbel og bit, og etterspørselen var mye større enn det bøndene kunne få kjøpe. En av grunnene er nok at denne regjeringen har økt melkekvotetak, og det var jo et voldsomt rabalder at vi ønsket at bønder skulle få lov å produsere mer melk. Før så var det sånn at et enkelt bruk kunne produsere 450 000 liter melk, og en samdrift, og der hadde du på toppen av det hele et regelverk, du kunne ikke være mer enn 5 bønder som gikk sammen i en samdrift, var du 6, så måtte en ut. Og de kunne ikke bo mer enn 17 kilometer fra hverandre. Og så spurte jeg, hvorfor ikke 16 eller 18? Nei, det var ikke noen logisk forklaring på det. Men nå er det altså opp til bøndene selv å bestemme om de vil gå sammen i samdrift, hvor mange og hvor stor avstand det er mellom gårdene. Og så tror jeg faktisk at de kan tenke utmerket godt selv. Men disse samdriftene kunne da produsere 750 000 liter melk. Nå kan de produsere 900 000 liter melk. Og denne regjeringen ønsket at de skulle få produsere 1,2 millioner liter melk. Det var ikke tenkt på et tall. Men det var basert på at hvis du investerer i 2 melkeroboter, som koster ganske mye penger, så kan du la deg gå for full maskin. Sånn er det jo ellers i næringslivet. Investerer du, så vil du jo gjerne utnytte den kapasiteten maksimalt. I landbruket så er det da ikke mulig i dag hvis du har 2 melkeroboter. Foreløpige tall viste også at det færre hadde gått ut av næringen. Nå venter vi på de endelige tallene. Men noe sånn storstilt avskalling, ja, det er ikke det noe tegn til at det er mer enn det som har vært før. Så er jo den andre ting som er interessant, og det er at innsøkingen på naturbruksfagskolene på videregående har økt betraktelig mer enn det gjort for yrkesfag generelt.
Og jeg tror heller ikke at ungdommen hadde søkt seg inn på en utdanning hvis ikke de hadde tro på framtiden. Nå er det ulike retninger du kan gå der, men jeg tror faktisk ikke det. Men jeg tror kanskje at flere har fått øynene opp for den utdanningen, fordi vi har hatt en stor diskusjon om landbrukspolitikk det siste året. Så gjorde vi også noe grep på sau. Altså, er det noe dette landet har gode muligheter for å produsere kjøtt av høy kvalitet, ja, så er det sau. Vi snakker ofte om at det er norsk jordbruksareal, altså, eller norsk areal, så er det bare 3% som er dyrka, altså matjord og dyrka. Men det er over 40% av vårt areal som kan brukes til beitebruk. Og det vi ser er at investeringene nå i sauenæringen skyter fart. Innenfor svin, kylling, melk, så har bøndene investert millionbeløp i mange år i nye driftsbygninger, nye teknologiske løsninger. Det samme utviklingen er nå i ferd med å komme på sau. Og det er jo et paradoks, mener jeg, at i den forrige to regjeringsperiodene, så økte importen av sauekjøtt, fårekjøtt, med 10%. Et kjøttslag som man ser fantastiske muligheter til å produsere mer av selv. Hva er så målet vårt? Hva er så målet med de endringene vi gjør? Jo, det er å øke matproduksjonen, og det er jo et samlet storting som er enige i at vi skal få til det. Da er vårt svar på det at vi må få flere, gi flere muligheten til å leve av det å være bonde. Det handler om å få til et mer effektivt landbruk. Og det som er skjedd med effektiviseringene for landbruket er jo det samme som skjer innenfor effektiviseringen i veldig mange andre bransjer. Det er færre som produserer den samme mengden med mat. Det er jo effektiviseringen. Og den må fortsette. Så er det å løfte næring, optimismen i næringen, altså få ungdom som i dag er odelsgutter og odelsjenter til å tenke at dette kunne kanskje være nok for meg. Og da handler jo det om å vise muligheter og ikke bare problem. Og for deg som har fulgt med på diskusjonen om landbrukspolitikk i mange år, så jeg har i hvert fall søtt med en følelse av at åh, hvor vondt og vanskelig det er å være bonde, hvor dårlig du tjener, hvor svart alt det er. Det er ikke et godt rekrutteringsgrep. Et godt rekrutteringsgrep er å vise de mulighetene som finnes. Og så blir jeg ofte beskyldt for at jeg bare er opptatt av de store bøndene. Det er ikke sant. For det er ikke gården sin størrelse det kommer an på, men det er hva du gjør ut av de ressursene du sitter på. Vi skal nå lage en stortingsmelding om gründerskap og verdiskapning i landbruket. Mange har da sett potensialet. Hvis du har en liten gård, så må du finne flere bein å stå på. Grønn omsorg. Altså mange demente i dag har jo vokst opp på en gård eller vært hos besteforeldre. Det er mange gode assosiasjoner når de får komme ut til dyra. Fantastisk mulighet for helsevesenet og eldreomsorgen å ta i bruk. Reiseliv. Altså, de fleste som reiser i dag, de vil ha noe litt ekstra. Det kan han kanskje få ved å reise på en gård som har et spennende tilbud. Og så lokalmatrevolusjonen, som er gått nå gjennom mange år, så gjør at vi forbrukere har et mye bedre utvalg nå enn det vi hadde bare for få år siden. Åland gård er en gård oppe i Lofoten. Der er det et ektepar som heter Knut og Tove Åland som driver. De har gått sammen med nabo om å drive geitemelkproduksjon. De startet sitt eget ysteri. De leverer blant annet til Hurtigruten. Det tror jeg også en del butikker her i området selger osten der. De driver med krydderproduksjon, eller urteproduksjon. De driver med servering av turister. De har en liten gårdsbutikk, og når jeg kom ut hit så tenkte jeg i alle dager, hvordan i all verden får de omsetning på varene? For det var liksom ikke i sentrum da. Men der valfartet folk fra nærområdet for å kjøpe varene der. På det lille bruket har jeg sysselsatt 5 personer. Og det er bare et bilde på at det er ikke størrelsen det kommer an på.
Konsesjonsloven har vært mye diskutert. Altså den loven som gjør at hvis du eier en landbrukseiendom over en viss størrelse, så skal politikere og byråkrater kunne blande seg inn hvis du vil selge eiendommen din. De kan både blande seg inn i hvem som skal få kjøpe. Hvis du da har en drøm om å kjøpe et lite, eller en gård, så kan de si at nei, du er ikke egnet til å kjøpe den gården, for det skal den andre parten her gjøre. Og det kan blandes inn i prisen, som to private parter da har blitt enige om seg imellom. Så er jo ofte argumentasjonen, ja, men hvis at du får markedspris på landbrukseiendom, så blir det for dyrt for ungdommen å komme inn. Og ungdom må jo på samme måte som alle andre vurdere sin egen økonomi hvis du skal kjøpe eiendom. Altså det er dyrt for ungdom i Oslo å kjøpe bolig. Det er skikkelig dyrt å skulle være ung og skulle inn på eiendomsmarkedet i denne byen her. Men det er ingen som tar til ordet for at de som eier leiligheter eller hus skal være med på å subsidiere de som skal inn i boligmarkedet i Oslo. Men det er altså det som egentlig er situasjonen innenfor landbruket. Sitter du på en landbrukseiendom, ja, så får ikke du ut de reelle verdiene. Noe jeg mener er urimelig. Så er det veldig mange påstander som blir brukt i diskusjonen om landbrukspolitikk. Og jeg tenkte jeg skulle ta noen av det. Regjeringen vil ha industrilandbruk. Og så spør jeg da Bondelaget, sin generalsekretær, hva er definisjonen på industrilandbruk? Det er et landbruk vi ikke vil ha. Det er litt sånn vanskelig da å diskutere. Altså i Danmark så der driver de industri. Danmark er forutsetninger for å drive industrilandbruk. Det har vi faktisk ikke i Norge. I Danmark så er det en av de største eksportnæringene. Vi vil aldri komme dit i Norge. Så er det en. Større bruk gir mer kraftfôr. Men ser du på bruken av kraftfôr, så er jo faktisk bruken minst der du har størst besetninger. Rogaland, Trøndelag, er blant de delene av landet som bruker minst kraftfôr. Mens går du til Vestland og Nord-Norge, så bruker de mest kraftfôr. Det er ikke noen sammenheng mellom det. Men kraftfôr er altså en viktig del av norsk landbruk, som har gjort at yteevna til kyra, altså hvor mye melk kyra vår produserer, har økt betraktelig. Og hva betyr det? Jo, det betyr jo at bonden da trenger færre kyr for å produsere samme mengde melk, og dermed så får du faktisk en gevinst av det. Så er det jo også sånn at en av grunnene til at kraftfôrbruken øker, det er at svinenæringen og kyllingnæringen er vokst rett i taket. Det er jo kraftfôrintensive produksjoner. Og da er jo spørsmålet, skal vi heller importere da ferdigprodusert gris og kylling fra utlandet? Da slipper vi å importere kraftfôr. Jeg synes egentlig det er en bedre idé å produsere det i Norge, fordi at det er å se gode produkter her. Så er det det med større besetninger, gi mer antibiotikabruk. Og det er jo rett og slett en selvmotsigelse, for det er bare å se på utviklingen i norsk landbruk over året. Besetningsstørrelse har jo gått oppover, og i takt med at besetningsstørrelse har gått oppover, så har bruken av antibiotika gått nedover. Ser oss til Sverige, der kan jeg produsere opp mot 6 ganger flere kyllinger. Bruker om lag det samme antibiotika som i Norge. Ser oss på Østerrike, det er altså et land som er veldig sammenlignbart med Norge. Samme besetningsstørrelse, sånn cirka. Der bruker 6 ganger mer antibiotika enn det vi ser i Norge. Og hvorfor gjør de det? Jo, det henger veldig mye sammen med at i Østerrike så kan veterinærene tjene penger på å skrive ut antibiotika. De får en del av den kaka. I Norge så tjener veterinærene null og niks på å skrive ut antibiotika. Det handler om, det er at vi må ha flinke bønder, det har vi. Vi må ha flinke veterinærer, det har vi også. Og vi må ha et strengt regelverk. Så har det blitt påstått at det vi legger opp til, det er at det skal ikke lenger være landbruk over hele landet. For det første så mener jeg bare at etterspørselen etter kvoter da er stor i alle fylker, viser at det er feil. Men i tillegg så har vi noe i Landbruksdepartementet som vi kaller for Manhattan Skyline. Det er altså en plansje som viser innretninger på tilskuddet. De høyeste skyskraperne begynner i Finnmark, og så går det litt sånn nedover etter hvor du er i landet. Du får altså mer
i deler av landet enn i andre deler av landet. Det har ikke også gjort noen endringer på, men det vi har gjort, det å sørge for at det de som produserer mye mat, de får en rettmessig noe større del av tilskuddet sammenlignet med det de gjorde før. Norge er en del av verden. Hvis du ser på alle områder, så er det blitt mer frihandel. Jeg er helt sikker på at det kommer det også til å bli innenfor landbruksområdet. Vi vet at EU og USA nå forhandler om en TTIP-avtale, som også skal innbefatte landbruk. Vi vet at WTO driver forhandler om å få til mer frihandel på landbruksområdet. Så det er ikke spørsmålet om det kommer, men det er en spørsmål om når det kommer. Og så kan jeg si at en TTIP-avtale trenger ikke å bety noe for Norge. Det gjør det. Norge er en del av EØS-avtalen. I EØS-avtalen så ligger veterinærregelverket. Der ligger også matregelverket. Så det vil direkte få konsekvenser slik. Og dessuten så vil det kunne få konsekvenser for norsk industri og norsk fiskeeksport, slik at vi kan komme til å komme i en situasjon som blir vanskelig å ta avveininger på når den tid måtte komme. Med denne regjeringen så er det fortsatt norsk landbruk. Det er, vi skal sørge for at vi får et mer effektivt landbruk og et mer mangfoldig landbruk. Der det ikke er størrelsen det kommer an på, men det er hva du gjør selv ut av gården. Det er ikke min oppgave å bestemme, men det er den enkelte bonde som faktisk må bestemme. Snart er det jordbruksforhandlinger igjen. Det er jo den viktigste saken for mitt departement. Det er også den viktigste saken for å få gjort endringer. Jeg gleder meg virkelig til det. Mais skjønneste eventyr. Og så håper jeg på at vi skal komme fram til en avtale i år. Takk så langt. Tusen takk. Da gir jeg ordet til Sven Arne Lie. Vær så god. Hjertelig takk. Takk til Civita som har invitert meg. Det setter jeg enormt stor pris på. Debatten om norsk jordbruk handler i stor grad om to grøfter. Det ene er at et syn på norsk jordbruk, der norsk jordbrukspolitikk defineres som en suksess. Det er da særlig jordbrukets strategiske forsvarere, som Landbruksdepartementet, Bondelaget, Senterpartiet, Samvirke, som definerer da norsk landbrukspolitikk som en suksess. Man er da veldig opptatt av idyllen rundt norsk jordbruk, kyr på beite og en aktiv landbrukspolitikk som man mener da har sterke og synlige resultat. På den andre siden så har vi de som mener at norsk jordbrukspolitikk er en særinteresse, at det er av og for bønder. Og da særlig lederkommentarer i Dagens Næringsliv, til dels også Civita, Trygve Hegnar og en rekke andre aktører, særlig plassert på høyre siden, som da mener at norsk landbruk er en særinteresse. Vi har verdens dyreste mat, det er ineffektivt, og ikke minst, vi har tollvern. De to grøftene her danner premisset for norsk landbruksdebatt. Man forstår norsk jordbruk enten som et forsvar av et jordbruksavtalesystem, eller som forsvar av en abstrakt frihandelsteori. Og all mulig debatt defineres inn i de to grøftene der. For eksempel hvis jeg er invitert til å holde en innledning hos Bondelaget, så tror de at jeg er Trygve Hegnar. Eller hvis jeg er invitert til Høyre for å holde en innledning, så tror de at jeg er Bondelaget. Og man har altså gravd seg ned i sånne grøfter som gjør at det er helt umulig å egentlig diskutere norsk landbruk. Og på veien her så har man greid å så en del myter. Man har greid å manipulere en lang rekke tall, og fakta tilsløres. Et godt eksempel på det her er jo når for eksempel man under den rødgrønne regjeringen økte overføringer til jordbruket, så ville jo da Senterpartiet på sine hjemmesider skrive at nå satses det på jordbruket. Mens da Dagens Næringsliv skrev på lederplass at Senterpartiet er grenseløse i sin pengesløsing. Det man snakker om er altså antallet milliarder kroner, men det er ingen av de som snakker om hva de pengene faktisk brukes til.
Og det er det som kjennetegner debatten om norsk jordbruk. Den er på et ekstremt overfladisk nivå, der man er selektiv i å finne tall og virkelighetsbeskrivelser for å støtte opp om sitt opprinnelige syn, der man i utgangspunktet forsvarer et system eller forsvarer en ideologi. Det er et forferdelig dårlig utgangspunkt for å diskutere norsk jordbruk. Hvor står vi? Hva vil vi? Hva gjør vi? Det er jo tre spørsmål man må kunne svare på når man går inn i en jordbruksdiskusjon. Problemet er jo at man begynner med hva gjør vi, er uklar på hva man vil, og har egentlig ikke beskrivet hvordan virkeligheten ser ut. Det gjør jo da at man gjør ting man ikke vet hva, som ikke har noen retning, og man har ikke noe realistisk virkelighetsforståelse. Altså man har løsninger uten problemer. Og da er det veldig krevende å vite om egentlig løsningen er en løsning på et problem, eller bare et behandling av et symptom. Situasjonen i norsk jordbruk i dag er ekstremt dramatisk. Vi har en selvforsyningsgrad på 35%. Den er sterkt fallende, og vi har altså i dag et lavere kornareal enn vi hadde i 1975. I 1974 så var den norske selvforsyningsgraden 31%. Det resulterte i et opptrappingsvedtak i Stortinget. Så vi må sannsynligvis ned et par prosenttak for å få nok oppmerksomhet rundt selvforsyningsgraden. Stadig mindre av den maten vi produserer i Norge produseres altså på norske ressurser. Vi importerer stadig mer fôr til dyra, samtidig som våre egne arealer går ned, og fruktbarheten i jorda går ned. Når det gjelder økonomien i jordbruket, så er det sånn at produksjonskostnadene i norsk jordbruk er om lag 1 milliard kroner høyere enn markedsinntekter. Og det har det vært i over 10 år. Hvis man selger en vare til en pris som er lavere enn det det koster å produsere den, har man da nødvendigvis et bærekraftig næringskonsept. Og det er det som er faktum i norsk jordbruk. Desto større og færre gardsbruk vi har fått, desto mer avhengig har sektoren blitt av tilskudd. Og det er sånn i dag at man overfører mer penger til næringen enn det næringen selv genererer av netto arbeidsinntekt. Og det er ikke sånn at de store gardsbrukene ikke trenger tilskudd, og de små gardsbrukene trenger tilskudd. Vi har fått et jordbruk som er altså vanvittig avhengig av tilskudd, og likevel så har man altså et sånt fokus på at man må produsere mer. Når det gjelder kjøttproduksjonen, så er for eksempel den 2,5 gang høyere i volym i dag enn den var i 1960. Altså norske bønder produserer et kjøttvolum i dag som er 2,5 gang høyere enn det var i 1960. Men verdien de får for det volumet er 50% av den realverdien de fikk i 1960. Altså de produserer mer og får mindre. Det samme gjelder for samtlige produkter. Det er altså en vanvittig produktivitetsvekst i norsk jordbruk. Volumet per årsverk dobler seg cirka hvert tiende år, uten at det er realinntektsvekst i sektoren. Og man har altså en sterkt økende produktivitetsvekst og en fallende realinntekt i sektoren. Det er faktum. Og så sitter vi i en situasjon der vi har en ulik virkelighetsforståelse av hva landbrukspolitikkens formål faktisk er. På Stortinget sitter man altså og diskuterer det politiske formålet med jordbrukspolitikken. Man bruker hele argumentasjonen om småbruk, om distrikt, om bosetting, selvforsyningsgrad, matvaresikkerhet, matkvalitet, hele biten. Og det er da de politiske målene med landbrukspolitikken. Og det er også legitimiteten og begrunnelsen for å få ut den nødvendige støtta til jordbruket i form av penger. Men der stopper også det politiske engasjementet i landbrukspolitikken. For når de pengene her er overført til avtaleinstituttet, så utvikles det et helt annet sett med virkemidler. Virkemidlene drar i en helt annen retning enn det politiske målene med landbrukspolitikken tilsier. Det er mange utfordringer i norsk jordbruk, og det har det alltid vært. Det har alltid vært mange utfordringer i norsk jordbruk. Men til nå så har man over 50 år hatt én løsning på alle problemer.
og det å produsere mer. Altså om du stor eller liten, om du produserer grønnsaker eller svin, om du bor i Nord-Norge eller i Østfold, løsningen i landbrukspolitikken har alltid vært at du skal produsere mer. Og kriteriet for tilskudd knyttet til mengde. Så du har altså et veldig sterkt insentiv til å produsere mer enn både det ressursgrunnlaget på gardsbruket ditt tilsier, og mer enn det driftsøkonomien tilsier. Og når alle har da produsert mer, så sitter man i en situasjon der alle har fulgt én løsning. Og det særlig tre viktige virkemidler i landbrukspolitikken som man aldri diskuterer. Det første prisen på kraftfôr. Altså, prisen på kraftfôr bestemmes i jordbruksforhandlingene som et resultat av prisen på korn. Og over de siste 40 årene så har det vært sånn at prisen på kraftfôr har blitt satt ned hele veien. Og det sånn i dag at i de aller fleste regioner i Norge så er det billigere å bruke kraftfôr enn å bruke gras. Altså, det lønnsomhetsvurderingen for den enkelte bonde i det å bruke arbeidstimer på grasproduksjon versus det å fôre kua med kraftfôr, helt åpenbart at lønnsomheten ligger i kraftfôr. Og det gjør jo da at vi i en situasjon i dag der vi importerer halvparten av kraftfôret vårt. Og vi bruker altså like mye kornarealer i utlandet som vi bruker selv her hjemme. Det andre virkemidlet investeringsstøtte. Altså det jo ikke sånn at det bønder som investerer i norsk jordbruk. Det jo i stor grad staten som gjør det gjennom Innovasjon Norge. Det våre skattepenger som med å finansiere driftsstrukturen i norsk jordbruk. Det jo ikke egenkapitalen i næringen og private banker. Så her har man da altså tilrettelagt for investeringer med pengesummer som da i en størrelsesorden og et kostnadsnivå som den enkelte bonde selv ikke kan betale for med driftsøkonomien i sektoren. Og man har altså nå en negativ driftsøkonomi i sektoren, samtidig som man har en gjeld på over 50 milliarder kroner. Altså arbeidsinntekten i sektoren ca. 10 milliarder, og gjeldet på 50 milliarder. Og investeringsstøtta har vært helt avgjørende for at man kunne bygge gardsbruk som mye større enn det man egentlig har råd til. I sum så har man altså hatt et ensidig volumfokus i norsk jordbruk over veldig lang tid. Man har endt opp med en økonomi som i stor grad ødelagt. Der da altså produksjonskostnader høyere enn markedsinntekter. Der man helt avhengig av tilskudd for å i det hele tatt ha inntekt. Og det jo helt åpenbart at vi trenger en ny og annerledes landbrukspolitikk. Problemet da jo at den blå-blå regjeringen og Sylvi Listhaug framstiller seg selv som noe nytt, og det eneste de gjør jo å videreføre den feilaktige politikken som har vært ført i 50 år med enda mer fart og enda mer retning. Så her framstiller man altså som det noe nytt at man kommer og skal subsidiere store gardsbruk. Det har vi drivet med i 50 år, og det har fortsatt ikke fungert. Og jeg tror ikke det fungerer med om man bruker mer penger på det heller. Det som mangler her da jo egentlig en grunnleggende forståelse av hva jordbruk for noe. Og hvorfor vi har jordbrukspolitikk. I stedet for å begynne diskusjonen med å enten forsvare et avtalesystem eller forsvare en abstrakt frihandelsideologi, så må man forstå hva jordbruk for noe. Jordbruk bruk av jord. Det ressursforvaltning i sin reneste form. Og det betyr jo da at at det mange politiske formål knyttet til måten ressurser forvaltes på. Og på den veien så ligger det altså en erkjennelse av at på visse områder trengs det da reguleringer for å sikre at de politiske formålene oppnås. Og man må ha i hvert fall to tanker i huet samtidig. Det ene at bonden selvstendig næringsdrivende. Bonden skal gjøre det som til enhver tid lønnsomt å gjøre med arealet sitt. På den andre siden så det sånn at matproduksjonen har en lang rekke politiske formål. Derfor så må jordbrukspolitikken utformes sånn at når bonden jager lønnsomhet i sin egen produksjon, så oppnås politiske formål samtidig. Og grunnlaget her at
at vi må bruke jord. Altså, jordbruk er å bruke jord. Det er ikke å kjøpe innsatsfaktorer fra andre land for å produsere mye mat. Det har vi ingen forutsetninger for. Vi har heller ikke noe politisk formål med det. Så jordbruk er bruk av jord, og det er der politikken må ligge. Og det er den forståelsen vi må ha tilbake i forhold til å forvalte jordbruket videre. Og det er her jeg mener den store mangelen ligger i norsk landbruksdebatt. For det første at man begynner i feil ende med at man skal forsvare et system eller forsvare en ideologi. Og det andre er at det er totalt visjonsløst i forhold til å forstå hva jordbruk faktisk er for noe, at det er bruk av jord. Takk så mye. Tusen takk. Da Ole Jølberg, siste innlegg. Vær så god. Takk, takk. For en skarve bonde fra Østfold så er det jo til dels imponerende å se at det kommer så mange byfolk for å høre om hvordan vi har det på landet. Og det er også interessant å høre en byguds analyse av hvordan det står til ute i landbruket. Jeg tror ikke vi helt kjenner oss igjen. Men jeg registrerer at det er en veldig interesse for landbruk og landbrukspolitikk, til tross for at landbruket jo er en ganske liten næring. Den står for litt mindre enn 1% av den totale verdiskapningen i Norge. Sånn 99,3% av verdiskapningen i Norge skjer i andre næringer, og jordbruket sysselsetter en 40-50 000 mennesker, så jeg tror ikke tenke på hvor mange som hadde kommet hvis dere hadde hatt et møte for eksempel om overnattings- og serveringsnæringen. Sysselsetter omtrent dobbelt så mange som landbruket, for ikke å snakke om transport og lager. 3 ganger så mange sysselsatte som i norsk landbruk. Men landbruket har noe spesielt med seg. Vi har en selvforsyningsgrad på mat i Norge på langt over 100%. Til tross for at noen forsøker å så myter om at vi ikke er selvforsynt på mat. Det har å gjøre med at mat er mer enn det som norske bønder dyrker. Og når vi kjøper en banan, så er det klart at selvforsyningen av bananer er null. Norsk landbruk er veldig lite internasjonalt. Vi står for litt under 0,5 promille av verdens kornproduksjon. Men altså, allikevel så er det en stor interesse for den næringen. Det har sikkert å gjøre med at agrare genene sitter dypt i oss. Altså, de fleste her har sikkert en onkel eller bestefar som har holdt på med jord og jordbruk. Og så er det jo det faktum da, at det er selv om det er en liten næring, så er det en stor næring i forhold til statlig økonomisk politikk. Disse landbruksforhandlingene som Sylvie gleder seg til, og som jeg gruer meg litt til, for da ringer plutselig pressen hele dagen og skal ha mine synspunkter på alt mulig rart, før jeg har lest forhandlingsresultatet. Men det deles da ut en sånn ca. 13-14 milliarder kroner hvert år over jordbruksavtalen, og så er det en skjermingsstøtte på, litt avhengig av verdensmarkedsprisene, på en rundt 6-8 milliarder, sånn at den totale skjermingen eller støtten til norsk landbruk ligger på en 20 og litt mer milliarder kroner i året. Det kan man mene er for lite eller for mye, eller man kan mene at disse 20 milliardene brukes på en feil måte. Det er en viktig debatt. Men uansett så er det ganske mye. Det er fordelt på en 45 000 bruk, så blir det en anselig mengde penger som fordeles til bøndene utenom markedet. Fortsatt norsk landbruk, spørsmålstegn. Jeg var invitert til å holde foredrag på Ås Pensjonistakademi forrige uke, og da fikk jeg oppgitt titel «Trenger vi norsk landbruk?». Og da sa jeg at, kort og godt, at nei, vi trenger jo ikke norsk landbruk. Men vi vil ha et norsk landbruk, og kommer vi til å ha det, selvsagt. Hvordan vil da dette landbruket se ut om 25-30 år? Og det kan vi jo spekulere i, og det er Sylvie og politikerne som i betydelig grad bestemmer hvordan det landbruket om 25-30 år ser ut. Men en del krefter vil nok jobbe helt uavhengig av hva politikerne bestemmer seg for. Dette er koblet til sånne enkle, men kompliserte ting som teknologisk utvikling. Og så uansett hvor ivrig man er på å bruke norske ressurser,
så vil nok jeg fortsatt basere min jordbruksproduksjon på innkjøp av en tysk produsert traktor, for eksempel. Og det har også å gjøre med demografi, altså alderssammensetninger i den næringen. Det er veldig mange eldre menn som nå er bønder. Og de har, som alle gode fedre og mødre, forsøkt å få ungene til å ta utdannelse, så det er i dag veldig mange odelsgutter og odelsjenter som har utdannet seg til noe helt annet enn å drive med gården. Så en av de tingene som jeg synes er veldig fint med det som den nåværende regjeringen arbeider med, det er også å forsøke å løse opp disse stive koblingene, slik at man skal vare på bufast all sin tid, selv om man er født, fordi man er født eldste sønn eller datter på en gård. Men at det er kanskje andre som kan komme inn i næringen som ikke har denne odelsretten. Jeg fikk oppgitt å begynne med hvilke reformer er nødvendige i norsk landbruk. Jeg tenkte jeg skulle si svare på det, og svaret er veldig enkelt. Det avhenger av hva vi ønsker at norsk landbruk skal gjøre, eller hva norsk landbruk skal bli. Der har vi nok et problem, som selv ikke den nåværende landbruksministeren har helt avklart. Det skyldes at jeg mener vi har en del uklare, til dels motstridende og til dels uoppnåelige målsettinger med landbruket. Det er en svært komplisert målstruktur. Jeg har foran meg her den målstrukturen som er trykt opp i denne proposisjonen som kom etter landbruksforhandlingen i fjor, og som ligner på den som har vært alle tidligere år. Det er matsikkerhet, landbruk over hele landet, auka verdiskaping, bærekraftig landbruk, og under hvert av disse punktene så er det 5-6 underpunkter. Så har diverse politikere laget parafraser over disse. Noen politikere mener at det er vedtatt at norsk landbruk skal produsere 20% mer. Og hver gang jeg spør noen om hva betyr det, så blir det ikke enkelt å få svar. Er det 20% flere kilo? Er det 20% flere kalorier? Eller er det 20% mer kroner? Da får jeg får forskjellige svar avhengig av hvem jeg spør i Bondelaget. Jeg tror det dreier seg om kalorier, men det er ikke sikker. Det kan jo være kilo, i så fall så er det veldig enkelt å øke norsk matproduksjon med 20%. Det er bare å begynne å dyrke kålrabi og potet, da får vi minst 20% mer kilo. Så er det en målsetting om at vi skal øke andelen økologisk produksjon. Jeg vet ikke hva det autoriserte tallet er nå, men det pleide å være snakk om 15%. Det kan jo være greit, men det står jo da en viss motstrid til det å øke produksjonen. Det er altså ikke sånn at man kan få både mer, altså gjødsle mindre, bruke mye større areal til å produsere naturgjødsel, altså møkk, og samtidig øke den totale produksjonen. Så det er ikke mulig å forene målet med økt produksjon og økt økologisk produksjon. Enkelt og greit, med mindre man opphever økologiske og biologiske lover. Og selv veldig overbeviste politikere greier sannsynligvis ikke det. Det er snakk om å øke selvforsyningsgrad. Det er altså et litt forvirrende mål. Selvforsyningsgraden tar utgangspunkt i hva vi faktisk spiser. Så dersom nordmenn finner ut at de skal spise mer ris, så reduseres selvforsyningsgraden med mindre vi begynner å dyrke ris. Og jeg håper da virkelig ikke at selvforsyningsideologene skal begynne å betale norske bønder for å dyrke ris. Eller for den saks skyld sukker, som det var seriøse forslag om for noen år siden. Så har jo landbruket påtatt seg den store oppgaven å ta vare på bosettingsstrukturen i landet. Det er ikke lett å kombinere med en teknologisk utvikling som gjør at et bruk som for noen år siden krevde mange hender, knapt nok trenger mer enn et par hender av og til i helgen og på kvelden. Jeg tror en viktig reform er at den går kritisk og grundig gjennom de målsettingene som svirrer rundt landbrukspolitikken. Når det gjelder om vi fortsatt skal ha et norsk landbruk, så vil vi selvsagt fortsatt ha det. Jeg ser for meg tre scenarier, og
De er kort oppsummert, så kan vi diskutere hva vi tror om dem. Det ene er en videreføring av den trenden som vi har hatt de siste 40 årene, i hvert fall. Det betyr at vi bevarer omtrent det samme arealet, altså vi har omtrent samme jordbruksareal i dag som vi hadde for 40 år siden. Fortsatt reduksjon i antall sysselsatte, og en fortsatt jevn utvikling i retning av litt større bruk. En større grad av spesialisering, og så en videreføring av trenden fra moderniseringen som startet da jeg var guttunge, og vi slakta kuene og kjøpte store skurtresker. Og selvsagt økte kornarealet, som Li er bekymret for er redusert nå, samtidig som han er opptatt av at vi skal dyrke mer gras. Det er noe så. Det er en videreføring. Det er en slitsom prosess, fordi at da vil vi få den prosessen videre som vi har hatt, nemlig at hvert år så slåss man i jordbruksforhandlingene og får noen tillegg her og der, og så sier man at nå er det slutt, nå stopper vi. Min yndlingsmeddebattant, eller motdebattant, Lund Teigen, det er ikke en bonde for mye i Norge. Det er jo selvsagt sant de neste 5 minuttene. Og det er denne litt sånn slitsomme utviklingen som jeg håper personlig kan bli avløst av en mer optimistisk og en bevisst strukturendring i næringen. Det enda mer slitsomme alternativet, det er dette forvitringsalternativet, der man biter seg fast, lever på en drøm om at snart får Malthus rett, 200 år etter, nemlig at nå vil det bli så lite mat at vi skal kunne produsere mat uten kraftfôr fra den store verden og med sterk arbeidskraftsinnsats på små bruk. Dette selvbergingsscenariet med voldsom innsats av arbeidskraft rundt omkring på tusenvis av små gårder. Jeg tror dette er et rent sånn forvitringsalternativ. Så er det tredje optimistiske scenariet, som jeg kaller for fornyingsalternativet. Der ser jeg for meg en todeling av sektoren, nemlig at den får en videreføring av moderniseringen og moderne, effektive landbruket, som jeg ser rundt meg i nabolaget, blomster som bare det, til tross for at Li mener at de ikke tjener penger, så er det jo bare å sjekke ligningen til noen av dem, så ser du at de nok gjør det, fordi at de er flinke, driver effektivt, stort, kan regne og skjønne hva det lønner seg å investere i og hva det ikke lønner seg å investere i. Den andre delen som jeg er redd for at overses litt for mye i denne produksjonsøkningsoptimismen, det er et landbruk som faktisk produserer noe av det som er svært viktig med landbruket, nemlig et kulturlandskap, nisjeprodukter og en videreføring av en kultur som er verdt å ta vare på, selv i de områdene som ikke er aller best utrustet for norsk for å drive landbruk. Med andre ord, jeg håper at ved siden av den effektiviseringspolitikken som det legges opp til, med produksjonsøkning, at de bøndene som kan få det til, får mulighet til å gjøre det, og at nye kan komme inn ved å kjøpe gårder eller kvoter, også ser at den har et behov for å drive en landbrukspolitikk som åpner for det jeg kaller sveitsisk type landbruk, altså at man betaler for et kulturlandskap, for et tradisjonslandbruk som er verdt å ta vare på. Det vil jo da være et landbruk som kan eksistere i turistområder, i dal- og fjellbygder, men selvsagt også et kulturlandskap der hvor de som er glad i å se et kulturlandskap bor og lever, for eksempel på det sentrale Østlandet. Det var det jeg tenkte å si så langt. Da overlater jeg til publikum å komme med spørsmål og debattinnlegg. Takk, takk.